Samed, hvor skal du? Jeg skal bare til studioet mitt. Jeg lagde mitt egen studio der jeg kan lage musikk. Vil du bli med? Klart jeg kan være med hvis du vil. Ok? Ok. Vi trenger å ta heisen, da. Er det greit? Ja, mann. Selvfølgelig. Kom, la oss gå. Samed, la meg bare gå til heisen. Samed, kom. Ja, hva er det, mann? Jeg kommer. Slå på. Samed, nå skal jeg trykke på heisen. Sånn, jeg klarer å trykke på heisen. Åh, samme det. La oss bare gå inn. Jeg trykker på første etasje. Samed, jeg har et veldig viktig spørsmål til deg. Hvor gammel er du? Jeg er bare 10 nå. Ok, her er studioet mitt. Jeg må bare åpne den. Her er den. Se. Jeg må snakke til studioet mitt. Hei, jeg heter Samed. Jeg er 5 år gammel, og jeg liker is! Hvor teit er du?